Du, men vi klare for å sette i gang andre akt? Nå skal vi få to spillere på scenen, så ta godt imot Konrad Wallem og Syver Aas! Yes, som dere ser på skjermen, så det hvem I garderoben. Så vi har rett og slett, skal utfordre dere to til å svare på hvem I garderoben. Hvem I garderoben bruker mest tid foran speilet, Konrad? Det må jo være vår kjære svenske målvakt. Altså jeg kan jo si, jeg har en liten historie der, jeg har bodd med han. Og jeg har aldri sett han uten ustelt hår. Det sier jo sitt. Altså hver gang vi skulle stå opp og dra på trening, så var sleiken intakt. Så det, ja, det, den ekstrem den der altså. Ja, jeg ekte far til svenske. Og Syver, det neste går til deg. Hvem I garderoben melder mest? Ja, den som melder mest, han jo ikke her akkurat nå. Det jo Abel. Det tror jeg ikke overrasker noen. Men nå ville jeg vel kanskje sagt han som står ved siden av meg. Han ganske rapp I kjeften. Tar du den, Kåre? Ja, det grunnen til at vi står her. Ja. Det grunnen til at ikke tar opp Dennis Gjengård her. Da blir det ikke mye melding, vet du. Og da kan jo videre spørsmålet gå til deg, Konrad. Hvem I garderoben har mest draget på damene? Ja, men altså, de fleste av oss har jo dame. I hvert fall en eldre garde, så det liksom... Så man måtte egentlig valgt med ung gutta da. Der har ikke jeg så god kontroll, så det blir kanskje Syver. Ja, jeg kan ta den, jeg kan ta den. Jeg har stort av deg. Bare hyggelig. Konrad, hvem best på byen? Best på byen? Altså, vi har en ny kar fra Tynset da, Ole Erik. Altså, der oppe må du jo ha hjembrent på springen, så det... Så jeg håper for hans skyld at han god på byen. Så, og så har vi jo altså, en liten morsom historie fra vår botur. Så hadde vi jo... Vi var I København, og hadde jo samlet litt penger I løpet av året, og... Skulle drekke fra oss litt da, og etter en god sesong så var det jo Josef Bakai da, som hadde kontroll på det kortet. Og mistet litt huet første kvelden og kjøpte en champagneflaske som var alt for dyr. Så han var jo kjærlig for et par minutter, helt til folk skjønte hva han hadde gjort. Da var det ikke så gøy. Så, men, da spør jeg for resten av publikum, hva alt for dyrt? Ja, det alt for dyrt. Alt for dyrt, ja. Det godt nok svar, det godt nok svar. Syver, hvem I garderoben passer best inn I X on the Beach? Nei, der jo to sterke kandidater, men jeg vil jo si at Thomas Rekdal skiller seg jo ganske ut. Jeg sitter ved siden av Thomas I garderoben, og med en gang vi kan dra på mobilen igjen, så det rett på Tinderen. Så jeg tror han har nok ekser til å kjøre hele programmet alene. Hvem I garderoben det som skyter hardest? Nei, det vel Solo, vil jeg tro. Tipper. Ja, det tror jeg ikke noe tvil om. Og Konrad, hvem tror du blir beste altså hvem har best anlegg for å bli fotballtrener etter karrieren? Best anlegg nok Steffen Hagen. Han jo mest gjennomtenkt og alt det der, men det morsomste å se hadde jo vært han som dro på utlån I dag da, Abel. Han altså for å kåte fotball filosofien hans så det bare spill ballen til spissen så ordner seg. Og som han sa selv, da. Når jeg spurte han om dette her, så var det liksom, det var enten himmel eller helvete, det var, det blir enten ligagull eller nedrykk, og mest sannsynlig nedrykk. Jeg ser på meg at laget til Abel hadde vært veldig god på å feire. Ja, altså det var jo, det hele kampen, vet du, det feiringer. Syver, hvem det som har størst vinnerinstinkt på laget? Nei, der tror jeg de gamle eldst, så jeg vil jo si Hagen. Det jo han som vinner den vinnerskalleprisen hver måned nesten, men vi mistenker jo at han har en liten deal med Paco eller... Den er rigga. Konrad, hvem mest PR-kott? PR-kott? Altså jeg vil ikke si at Odd kjent fra de mest PR-kotte spillerne, det må jeg ærlig innrømme, men... Altså, han kompisen ved siden her, han jo ikke flau for å melde litt aviser og henge rundt åmen når han har kamera oppe. Men jeg vil ikke si det noen som ille spesielt. Vi har ikke noe Ole Sæter, utenom Abel var jo litt... Abel,
altså nå blir vi jabler da, men han ja, hva var det? Så jeg, altså, det grunn til at jeg svarer selv, så, sånn, så det sikkert meg. Har du noen kommentarer, Sivert? Nei, altså, det jo en grunn til at vi to står her. Vi melder ikke bare, men vi ganske... Vi glad I kamera. Vi det. Neste spørsmål hvem den treigeste på laget? Det jo ganske mange treige. Det jo... kan jo nevne Hagen, Dennis, Rud... Philip Skau, men ja, Skau vel kanskje den treigeste. Skau den treigeste. Skau eller Dennis, en av de to. Og siste spørsmål, kamerat. Hvem I garderoben mest distre? Det vel, altså hvis vi skulle ta med hele garderoben, så ville jeg sagt vår coach Martin Reier, assistentet. Altså han presterer jo, glemmer flere ting enn han husker. Så det må vel være Martin, og så... Har vi faktisk en litt funny historie med Sondre da, vår nye stopper. Han hadde jo parkert utenfor stadion, da, rett utenfor stadion på handicappen, men han visste jo ikke det selv. Og han skjønte ikke hvorfor den var ledig hele tiden, og når alt annet var opptatt. Så da måtte jo informere om at der kunne ikke han stå. Ja, fantastisk. Gi gutta en stor applaus!